Velkommen til Simen Diskov sin dekning av Oslo Tour Muselunden 2017. Vi på første runde med feature card back nine, og jeg sitter her med en av hovedrolleinntagerne, Lars Somby. God kveld, god kveld. Eller god dag, god dag, eller god morgen, god morgen. Ja, spørsmålet når du ser på. Helt avhengig av. Vi kjører I gang med årets første turnering, intet mindre. Og som dere ser, så det Morten som drar an feature carden med en minus 2. Lars på par, pluss 3 på Sigrid, og Trine på pluss 11. Ja, det har vært en tung front nine for min del I hvert fall. Mm. Veldig opp og ned, og lite birdies. Så jeg har nok bestemt meg for å prøve å gønne litt på her. Mm. Og det rett strekke å gjøre det på så gjennomsnittlig, så det back nine som man kan hente best score på når man legger seg bullseien der, sånn som du gjorde, Lars, så det et problem. Ja, det er som du sier, back nine, man kan plukke birdie hvis man har et par fluken. 108 meter, og det kan man løse på to måter. Det hvis man har kraft nok, så kan man gjøre sånn som du, Lars, og Morten her gjør, med en stor sky hyzer, en tombstone. Eller så kan man gå rett fram, men der det tight. Oppe I barnehagen så det OB. Trine jo hovedsakelig forehand, så det her ekstra tøft. Det et nydelig kast. Ja, det pured, som de sier I Vadsø. Forehand-innspill. Gir en liten run der. Ja. OB også. Sigrid jo alltid på kurv. Bomma jo litt mye høyere der da. Du gir den alltid en run. Ja. Det har vi sett på front nine. Hvis for dere som ikke har sett den allerede, så har hun visst at det der styrken hennes ligger. Med, ja, som du sier, på metal hele tiden. Ja. Morten dupper den under kurven, ikke fornøyd med det. Jeg har ikke likt Morten det. Han pleier å sette de. Mm. Det er nok sikkert 7 meter igjen. Ja, fikk jeg kvittert her da. Nei. Men nei, det er ikke en gimme putt, det det ikke. Nei. Så han sier for par. Trine for par. Tre par om birdie. Ja. Oppskriften på hull 10. Ja. Det vel Sofus kaller det for flytestein. Ja. Shout-out til Sofus. Ja. Det kommer aldri til å bli innarbeidet, det ordtaket der. Nei, det hørtes litt knyttet ut, ja. Yes. Hull 11, par 3, 87 meter. Her T-paden flyttet til den originale utkastet oppe ved blokka. Mm. Ingen mando eller noen ting, bare OB I barnehagen. Og det her rett og slett et vakkert kast. Ikke bare det du kaster her, som jo ligger også den innenfor bullseien. Ja. Men å se den her Heiser-flighten bevege seg ned mot Oslo og skjære inn mot kurven. Du må faktisk ganske langt fram der for ikke bli catchet opp I de greiene som henger ut fra det høyre treet der. Sånn. Mm. Så det ikke så enkelt som man skulle tro. Vi ser hvordan Sonja gjør det da. Ja, hun får tre. Ligger litt ut. Ikke helt fornøyd, men smiler for det. Ja, ja. Det vanskelig å ikke smile når du kaster en disk med bilder av dårlig sommer på. En stille mann fra Muselunden, Morten Falk, vant her I 2016. Går veldig bredt. Jeg må nesten ned for å komme inn av disse greiene. Ja, helt åpent. Og det en... Parkert. Ja. Nesten en liten nesrun. Ja. Forehand, dette jeg synes ikke dette et forehandhull, men det en hyve forehandhull også. Ja. Treffer til gjæret I barnehagen, og der inne det jo OB, så litt flaks. Du hadde riktig høyde på den. Uflaks kanskje der. Når det såpass tidlig I året, tidlig I sesongen, når vi skriver bare mars når turneringen her så det veldig lite løv, og da virker alle linjer mer åpen. I det Sigrid ordentlig kjører på en velfortjent bok. Ja, det var solid. Det ikke mange av hullene som Sigrid ikke har vært på metall på den første runden her. Enkel putt for Morten, birdie.
flott birdie. Det vil jeg absolutt si. Det ikke en mindre flott birdie fra Somby. Det så utrolig deilig å være på de korte puttene her sånn. Bare kose seg nedover fairwayen og vite at du har bare en tap in og... Ja. Ja. Men heller se på de andre drive og dritte seg ut på kryss og tvers av fairwayen. Sterke tre birdies og en bogey på Trine. Før man hopper inn I hull 12, par 3, 53 meter. Dobbelmando mellom de to trærne som Lars ikke treffer der. Fryktelig dårlig kast. Det sjeldent jeg til bommer her sånn, og her følte jeg at jeg var på gli. Åh, Sigrid, hvor treffer denne mandotreet? Legger seg godt. Ja, det et fint... Fint innspill. Ja. Bare en grei trær derfra. Ja. Den ruta som Morten tar der, den som nok gir høyest treffprosent, vil jeg påstå. Den får... Oi, men det også en måte du gjør på. Bare gjennom mandoen der for å treffe treet. Mm. Mange velger forehand med en driver. Kjører litt lav speed, så håper jeg å få en skip inn mot kurv. Her et godt eksempel på det jeg pratet om I sted, at man fort kan bli litt irritert, og her gir jeg en litt for mye, som gjør at jeg får en litt sånn småekkel returputt. Blir litt usikker, og ja, begynner å fokusere på litt feil greier her. Og jeg husker hva som skjedde på neste kast. Flott birdie fra Morten. Absolutt. Det Trine har lagt seg opp til par. Sigrid, hvis jeg pleier å Sigrid å sette, så... Det ikke første kastet hun har gjort I dag, der hun ikke har hatt nok vinkel på anheiseren siden den fader ut før den har kommet I mål. Men nå har hun ikke sett det... Det sånn, Lars. Forferdelig. Ja, det var et undervendig kast. Det var et undervendig kast. Det som også, når Sigrid såpass sikker på putten sin, så kan man gi litt mer på det litt lenger også. Mm. Det spiller ikke noen rolle med bombe på huden og ligger 5-6 meter unna. Vi vet vi setter de rett rundt. Ja. Det der man vil være. Gi seg selv litt sikkerhet på spillet sitt. Ja. Birdie på Morten, mens Sigrid og Trine på par, og Lars med en dobbelt bogey. Hull 14, par 3, 86 meter. Her også det dobbeltmando. Må til venstre for lyktestolpen, og til høyre for treet. Lyktestolpen den som virker som at Morten sikter på nesten. Droppsone rett ved der. Ja, dronen alt for mye over der. Her utrolig, utrolig godt å treffe på det hullet her sånn. Den kurven disken må ha for å komme frem til kurven her, er å se på. Ja. Ja, det ikke ofte man ser diskene ligger under kurven her, og det har jo mye med at det også passer lavt også. Så man velger å gå for en kanskje litt fairway drive lignende. Så det fort å skippe videre også. Ja. Så ja, det en som har tenkt seg under kurven I hvert fall. Ja, det tilfeldig at jeg snakker om det. Det vel nesten så bra som du gjør det. Jeg ser at man får en lang skip da, så det en... Det lang putt tilbake, men får det ikke så stort bedre enn det der. Jeg glad igjen I hvert fall da, etter forrige hull. De OB-linjene jeg ser der ikke spill på det på hull 13. Nei, Sigrid, alltid en litt rar løsning der sånn. Du har en litt analyzer-innspill her sånn, som enklere å kontrollere inn mot kurven der. Mm. Slipper du alle disse her trærne som står I veien. Oppskriftsmessig fra Morten. Absolutt. Dette fra dropzonen. Og det er jo et kast man skal parkere kurven med, men det som sagt, man må holde den litt lavt, og man må ha en litt overstabil disk, eller legge en heiser og få den inn mot kurven. Eller kaste forehand, da, som vi gjør det. Veldig solid flex forehand fra Trine. Så får vi se. Ble en testerputt på 6-7 meter her. Dette er en putt jeg har veldig, veldig lyst på etter det som skjedde tidligere. Ja, weak side, men det spiller ingen rolle. Den tar nok til at den faller dødt I. Det ikke weak side. Det strong side. Unnskyld, strong side. Pro side. Spiller ikke noen rolle hvilken side, så lenge den stopper I kurven, tenker jeg. Så lenge han sitter, Så av de hullene som på
back nine så det her en av de to hullene som man kan anse som en liksom bonus birdie. Ja. Eller tror jeg påstår det kommer en par fire også som krever en del punch for å... Ja, på det hullet der så det helt greit med par. Mm. Og på dette her derimot så vil man gjerne ha birdien. Det som gjør det hullet her litt utfordrende at du har OB på venstre sida, gangveien. Som gjør at man nødt til å treffe vinkelen perfekt. Og så har du jo tillegg da den her Iron Green som du kalte det. Bommer man på den så det til dropp. Den var fin. Den var fin, ja. Og der kan jeg takke litt gjørme for at han ble liggende, men... Så gjørme er ikke sponset av, men hullet sponset av Bevel Brewing Company, som Nate og Valerie does. Veldig flotte folk begge to. Absolutt. Snikkes inn igjen. Veldig forsiktig fra Sigrid her. Litt overraskende. Men, unnskyld, forehanden her ikke så gæren. Litt høyt kanskje fra Trine. Men det egentlig bare de to... Det Ja, skulle ikke ha sagt noe da. Men... Det som med forehand her sånn, at du spiller ikke bakken på riktig måte. Så det fort gjort å få den rullen ut der. Men det der var uflaks, den burde ha sikkert. Spiller seg greit inn, da. Det blir fort en automatisk bogey når man bommer øya der. Mm. Så en, som sagt, en skikkelig deilig dag. Vi var oppe i nesten 20 grader. Så, oi. Typisk Sigrid, såpass nærmere kurven. Sigrid jo en av de absolutt beste i Norge. Det blir spennende om hun hadde nok litt flere andreplasser i Norgescup på NM enn hun hadde lyst på i 2016-sesongen, så får vi håpe at... Det blir spennende å se om hun greier å gjøre de toerne til ene. Lydig som er the grand old lady. Hun er vanskelig å få hals på. Hun er utrolig presis på kastene sine. Kaster ikke så langt, men treffer linjene 98,3. Sigrid 4. Ja. Det 4 siden. Jeg vet ikke hva vi driver med. Nei, vi kjørte jo nytt i år. Vi hadde kun elektronisk scoreføring for Oslo Tour. Vi kommer til å gjøre alle turneringene. Det funket veldig godt for å bruke scoring, som nå da Discord Metrics. I det Morten skjer, unnskyld. Lars legger den... Forferdelig kast. Veldig... Så jeg var misfornøyd med en gang jeg slapp disken, så visste jeg at dette her... Det er ikke bra, og Morten har nok noe av den samme følelsen. Ikke så rart, det er et forholdsvis enkelt par 3, 66 meter. Det som er vanskelig er jo kurveplasseringen. Ja, du skal legge deg riktig vinkel, ha riktig vinkel på disken. Kommer du inn for mye heiser, så ruller den ofte. Og har du for mye enheiser, så seiler den ned mot fairwayen til 17. Ja. Alle dreit seg mer eller mindre ut på hullet. Jeg kan faktisk si at det er det eneste, det er faktisk det eneste hullet som ikke ble dobbelt eller mer. Og det var en... Jeg kastet den bort, ja. Det kan jeg. Det angrer du kanskje litt på nå? Ja, jeg må øve mer på det i hvert fall. Tydeligvis. Mm. Tanken da å... Oi! En liten applaus i studio for den der. Det der er helt sinnssykt. Den putten du har der sånn, bommer du den, så er det en bogey med en gang. Ja. Tanken med å putte opp ned, var for å få den til å skli inn, eller?
Det var for ikke få rullen og ikke få noen løft på grunn av vinden. Det blåste nok mest sannsynlig litt høyere til venstre der, sånn. Mm. Så ja, jeg ville ikke at kvisten skulle flyte på de kurvene. Del stangen ut for Trine. Putten rundt her, sånn. Mm. Jeg er ikke helt fornøyd. Og hun, sammen med det, Lars, tar bogey. Ja. Sigrid med den neste helt råe birdien. Å, helt sykt. Tør å påstå. I det man går til hull 16, par 3, det også, 92 meter. Mando til venstre for tre rett fram I bildet. Her I hvert fall for min del alt jeg prøver å gjøre, kommer oppå den her, akkurat som Sigrid gjør. Ja. Da jeg forberedt. Havner man under den, så plutselig så ser man ikke kurven og skaper en litt vanskelig innspill. Helt fast av Morten her også. Veldig bra. Vanskelig enheise I den bilen som kommer opp gjennom dalen. Disken blir presset en del ned. Og vinkeren på disken kan man vel si. Som gjør at den ikke holder hele veien inn mot kur. Feder av. Ja, det er en self-zone bak der Trine, som også spiller på hullet her. Så skjer hvis du havner oppe I den hazard-zonen, både på dette hullet og neste hullet, at du får et straffekast, men kaster fra samme område. Ja, det stemmer. Så det, Oslo Tour ment som en turnering for amatører, og da det en fin måte å straffe både de gode og de dårlige, men kanskje oss som ikke så flinke, ikke så mye som den OB-zonen vil gjøre. Ja, og den OB som på neste hull på hull 17, straffer jo mest de gode spillerne som kaster langt. Ja, jeg kan si såpass mye at jeg som under 900 reta, drar en gang, og en som reta over 900, drar en annen gang, og de to ytterpunktene ble de zonene. De som kaster litt langt må gå litt ned på krafta. Ja. Må være litt mer nøyaktigere på driven sin. Eller hvis de tror de har det som skal til, gønner jeg ordentlig på. Ja, det noen som gjør det også. Ja. Betong, fire par på hull 16. Dette hull 17. Det en par 4, ikke en par 3. 148 meter. Sponsor av Paragon Disc Golf. Hva du synes ikke det? Ja, her ser du en... Det sånn. Mm-hmm. De legger seg mot klokka her. Det ikke tilfeldig at den ligger på venstre siden der heller. Det majoriteten av de som spiller I venstre nett, og vil fade ut. Der Morten på vei til nå. Og... Det der en halvmeter der, sånn, fra Hazard Zone. Jeg tror det var 20 centimeter. Snowballistene holdt han litt for mye enheiser. Vi passer sammen med disse her også, faktisk. Ja. Du går... Oi. Der, ja. Ja, døktig nært du også. Jeg 1,5 meter fra, så det God klaring. God klaring. Det var nok ikke meningen av noen av oss å gå så nære som vi faktisk gjorde det. Skåren blir liggende midt nede I dalen der, det ikke dumt det. Nei. Det som passer gjørme til nå, og vannet, det går nedover. Ja, der ser du. Veldig forsiktig her sånn, vi får opp I her selvsålen. Nå sklir også, så det gjør det litt vanskelig. Sigrid drar til, går godt over, ligger den 30-30-30-30-30-30-30. Brei, meiser. Ja, det jo en lava fellen igjen, bare noe overstabilt til høyre på kurv og satser på dumpe I kurven. Hva fikk jeg? Det en hit. Oi, oi, oi! Lett bølse, hit. Vi har bodd til putte, men så er det ikke. Så langt går det ikke. Dette kanskje 1,50. Ja. Og noen birdie for Lars gjør opp for... Fornøyd med den. Hadde litt sånn ruske tidsspill, så jeg veldig, veldig fornøyd med å få birdie. Og jeg trenger dem da. Jeg har ikke spilt det akkurat super godt som den er sånn.
to par og to bøvis. Men mindre enn åtte eller annet nå. Det er ikke. I det man går inn I hull 18, som et skjedhullet, turneringshull, kun spilt under Oslo Tour. Jeg liker hullet godt, jeg. Jeg synes det morsomt hull. Ja, vi har gjort, gjort som I fjor. Det står nok ja, det står 60 meter ish. Det 73 meter til kurv. Som står til høyre for det team for det der gule diskoflagget. Men dere hadde gjort det vanskelig I år med disse her Mando-flagget der sånn. Det Det var en veldig bevisst handling. Vi ville tvinge fram enten en Anheuser eller en forehand. Og det resten av banen lukket med nok med Anheuser, jeg tenkte vi. Som vi var I fjor, da var vi helt åpent. Oi, oi, oi! En bullseye-hit for Somby. Hva tenkte du der? Ja, jeg tenkte styrt. Hva sikta du for det? Ja, veldig. Jeg synes det litt styrt borti der. Så det, det trenger egentlig ikke å være så, så vanskelig det her. Det bare å gjøre som Sigrid gjør, og kaste rett frem. Så det 80 meter med strekk å lande på. Lettere sagt enn gjort for enkelte, inkludert ørentegnet som... Så, men sånn går det. Det et hull som ikke tilgjengelig til vanlig. Det veldig bra. Ligger en 15 meter fra. Her en aldersliten dødsputt. Der dødsputt. Bommer du, så det OB. Men Sigrid har ikke tenkt på det. Det nok en putt utenfor sirkelen som må sette. Den også, kurven trekt såpass nærme OB-linjer, rett og slett for å sette press på, spilleren. Ja. Det ikke så mange andre elementer på, hullet, så da må man gjøre så vanskelig man kan med de små virkemidler man har lenger. Det blir en skummel putt med en gang, når man har litt ja, inn- eller forsvinn-mentalitet. To birdies til team lettet ut 64. Og til team Morten og team Aceshop så er det par når man går inn til hull 19 som det siste hullet på banen. 72 meter, ikke noe annet enn den hazard zone som langt ned I dalen. Men den faktisk litt I spill. Går du på nye heiser her så det fort ut å få rolig og rolig med hazard zone. Det mange som går akkurat den store heisen der, som du gjør, Lars. Nei, Gud! Du legger det nærmere opp, og den triller ikke ned igjen. Den fort triller ned. Da blir man straffet. Det en morsomt lite hull. Du må ha lengdekontroll her, og du må være nær kurven, og helst på høyre siden av kurven. Kommer du for mye på venstre siden av kurven, så har du en utrolig skummel. Og her det ja, 90% av gangene vinn I, spill, og det mange som gjør litt det som Morten gjør der med å ha en overstabil, en stabil disk, og så ikke flytte den litt opp. Ja. Han ligger forholdsvis greit, og han ligger litt langt ut, han helt supertunnel. Foran et vanskelig kast på hjulet, som du ser, og du spiller ned mot bakken her, sånn, og fort opp og bare... Yes. Ja, man har med den bakken, så har man uansett press når man skal spille inn. Ja, legger seg bare opp og tar flere, og det for så vidt mot det der. Sigrid runner som alltid. Det jo klasse. Hva skal man si? Det ikke noen tvil om hvem som sterkeste putter på det feature-karten her I hvert fall. Nei, det helt klart Sigrid som har hatt faktisk stilt. Sigrid jo arrangementsansvarlig oppe I Trondheim Frisbo-klubb, og den har vi kjørt putteliga, så det vel noe andre klubber kan lære også. Ja, fin putt fra Morten også. Ja, henger seg helt ytterst I den siste kjettingen, og det som skulle til. Holder det. Ikke mer som skal til. Ja, dette for minus fire. Ja, den går fint den. Og mens vi ser, ja, der ser vi om det blir glatt. Mens vi ser Trine gjøre opp regnskapet for hull 19, så
Og takk for at dere så på. Takk til deg, Lars, som tok tid til å kommentere. Bare hyggelig. Jeg digger deg. Jeg synes det gøy. Nei, ikke minst en stor takk til Lettehus 64 og Guru Discgolf. Og til Henrik Fjørtoft Sporsheim, som var andre fotograf på Simen Discgolfen Lettehus med Oslo Tour, Muselunden 2017. Her ser dere Morten med The Hot Round i Open. I Open dame så var det Sigrid som hadde det. Morten får man i runde 2, sammen med blant annet Martin Nordheim, som delte den hotrunnen med Morten. Ja. Det er jo scoring sin skyld at jeg ikke kom i andre runden, men sånn er det. Vi setter uansett pris på at du ble med på featurecarden og kommenteringen. Det er bra at det noen flere som kommer med også. Man ja. Kan bli lei av Lars. Det er veldig, veldig sant. Takk for at dere så på, og så ses vi plutselig. Yes!